Hallo! I dag skal jeg vise dere hvordan man gjør et 22-populasjon speiderrush, eller scoutrush som det kalles på engelsk. Det er et av de mest brukte og enkleste strategiene å bruke i Age of Empires 2. Grunnen til det er at det gir et godt fundament med god økonomi, og at det er en fleksibel strategi som du kan gå ut av med senere med flere strategier. Speiderne er også den raskeste enheten i spillet, som gjør dem veldig gode til å reide med i tidlig føydealder. Her på høyre siden kan du se byggeordren. Du kan også finne den i beskrivelsen av denne videoen. Så da begynner vi. Som vanlig vil vi bygge to hus, og sette to sauer under tårnsenteret. Men først så lager vi fire bønder og setter dem av på sau. Når vi ferdige med å bygge hus, setter vi også de bøndene på sau. Jeg vil bruke selv sauene til å utforske det svarte rundt basen, for å få mer informasjon. Jeg vil da sette en hurtigtast til speideren, Ctrl 1. Slik at det er lettere å finne speideren på kartet. Jeg vil da ha 6 bønder på sauen, og de neste 3 bøndene på 3. Det er viktig å alltid ha en ekstra sau under tårnsenteret, sånn at det ikke er noe ledig tid når den initielle sauen er utspist. Jeg utforsker med speideren i en spiral rundt basen for å få mest informasjon og for å finne de essensielle ressursene fortest mulig. Når vi har 3 bønder på 3, setter vi neste bonde på grisen, eller villsvinet. Neste bonde setter vi også på sau. Vi vil ha 8 totalt bønder som spiser av villsvinet. Vi tar en til runder rundt basen med speideren før vi går for å finne fienden. Før vi bygger en mille på buskene, legger vi et hus, slik at vi ikke blir det som kalles for huset. Det vil si at vi ikke kan lage flere enheter. Så da trengs det flere hus. Og da bygger vi en mille etter vi er ferdig med huset. Vi vil ha 4 bonder på buskene. Når villsvinet nærmer seg 160 mat, kan vi gå for neste villsvin. Når vi har 4 bønder på buskene, setter vi 2 til på den initielle sagemølla. Det er viktig å huske å lage hus. Når vi ser med speideren, kan vi si at vi har funnet 2 steinhauger og et stort gull. Oi, kan vi se villsynet til fienden. Da vet vi at fienden er rundt der. Da lager jeg en ekstra tremølle på 3. Når vår andre villsvin er utspist,
kan vi forberede med bare to sauer under tonsenteret vårt. Setter vi fire bønder på hver sau. Slik får vi utnytt alle sauene fortest mulig. Når vi har 21 bønder, forsker vi loom. Det gir bøndene våre mer, håp, mer liv, håper jeg. Da vi 500 mat, som nok til å, til å forske opp til fødealderen. Mens vi forsker opp til fødealderen, det viktig å bygge en brakke, slik at vi kan lage en stall med en gang vi kommer opp i fødealderen. Fjenden vår akkurat her. Da lager vi to åker. Her ser det ut vi kan ha funnet tremøllen til fienden. Han tar to gull. To ganger på gull. Det kan vise til at han vil gå for Man-at-Arms. Da vår strategi meget effektiv. Da gjør vi klar tre bønder til å bygge en stall. Det første man gjør med å gå ut i fødealderen er å forske opp hestegrage og to eget øks. Vi lager flere hus slik at vi ikke blir huset. Da vi hestegrage. Kan vi fortsette å lage åkrer tid som vi lager speidere og bønder. Han vil ha håpet. Jeg tror jeg lager flere åkrer. Jeg vil ha de alle bøndene med lav håpet rundt tonsenteret. Slik at de fortest mulig kan komme inn i tonsenteret hvis jeg blir under angrep. I dette stadiet kan det være lurt å ha en designert bonde til å lage hus. Som dere ser, så har vi veldig mye tre. Det vil vi utnytte til å lage flere åkrer. Vi kan nå også lage en smed. Da vil jeg en til speider. Så kan vi gå til angrep. Jeg har alltid forsvar i tankene når jeg bygger hus. Jeg lager en liten mur rundt her. Og da vil jeg ha forging. Da vil vi gjøre speilene våre enda bedre. Vi gir dem en pluss i angrep. Vi kan ha laget enda flere åkrer. Da kan vi gå til angrep. Mister en del speidere, men
Han mistet enda flere bønder. Når fienden lager så mye buskyttere, kan det være lurt å switche over til skirmishers. Så da vil vi lage enda flere murer rundt basen vår. Vi vet at han har sånn stor her.